i Kjære alle sammen. Jeg ønsker dere velkommen til første mai med fagbevegelsen i Oslo. Den internasjonale solidaritetsbevegelsen, miljøbevegelsen. Alle som kjemper for bolig, alle som kjemper for rettferdighet, nasjonalt og internasjonalt. Vi møtes mange steder. I Birkelunden klokken ti, vi møtes ved Oswaldstatuen klokken 14.30, og hovedarrangementet er klokken 11.20 på Youngstorget, med taler og paroler. Og så går vi i gatene fordi vi kan gå i gatene, fordi vi lever i et demokrati, vi kan ytre oss. Bli med du også, så blir vi skikkelig mange, så får vi sagt fra. Velkommen, og gratulerer med dagen. 1. Mai.